Velkommen til den femte og siste episoden I serien Et jaktår. I dag skal vi på vinterjakt etter rypa. Oi. Allerede før vi hadde kommet opp, fikk Magnus øye på noe kvitt som satt I himmelsynet. Yes! Nybørsa. Går nå, folks. Kjøtt på tvinn for 1000 kroner. Første testen. Det var dyp. Første fangeren, 22. Nydelig. Fyggelig. Sjekk ut siden. Vi hadde en nydelig dag på fjellet, og Magnus fikk skutte seg I ryp med hagla. Det var de eneste sjansene vi fikk, men det var bra nok. Ja, hva du holder på med I dag, Magnus? Ja, I dag vi på det som kan være sesongens siste jakttur. Det jo kjempevei, så det kommer til å bli bra det her. Vi får teste nye hagla, og så må vi se om vi kommer oss opp og teste den. Dagen I dag var den eneste I vinterferien med forhold for å filme rypejakt. Det måtte vi utnytte, og for meg og Magnus var det nok den fineste turen vi har hatt på vinteren I år. Jeg vet ikke jeg med den som går fremst, men det ganske kul at du går bakerst, egentlig. Deg? Ja. Ja, ja. Cirka 114 meter. Kanskje to, skal du se. Ja. Skal du se. Mira, de veldig nært. Nei, ikke det så nært. Var det så nært, ja? Det såpass, ja. Ja. Ok. Ok, du kan slutte herifra, tror du det blir bra. Ja, tror jeg, ja. Men det ser ikke ut som om han her. Ja da, endelig. Kjempegreier, kjempesituasjon da. Første rypehåndsyr I dag og greier. Kjernetreff. Det har vært det. Det deilig. Ah.
kjempegreier. Skøyt opp på 100 meter, var det vel? Jeg tror at vi snek oss fram 10 meter også. Ja. Lå jo meg ned og pustet meg opp, og fikk trekta ut. Bra avtrekk. Jeg tror det har vært bra film også. Det har vært jo kjempegreier. Ja, forhåpent det. I hvert fall godt å få skjøtte ekte ryp. Vi stod og stirret på stein i 10 minutter, så det var godt. Får vi gå videre og skjøtte noen flere, da? Yes. Jeg har spottet en ryp nå 120 meter oppe her, på toppen, men ja, du kan forstå selv. Jeg greier faktisk å filme kamera. Du ser jo ganske godt. Ingen bakgrunn, ja. Altså. Ingen bakgrunn. Så vi er nødt til å gå oss litt tilbake, tror vi, altså. Oppå det rett frem her nå. Så kanskje vi får til å slå ned på. Prøv med riffla på hodet, ja. Ja, det blir en tur nå. Så får vi se om du greier å skjøtte også. Mm. Nei, vi får hyve oss over. Vi må gå til stor scene, kanskje? Ja. Vi prøver oss på det. Vi får snikke oss litt rundt da, så vi ikke blir helt vare oss. Den der? Nei, den går slått herifra. Skal du slått herifra? Nei, gå fram. Nei, får du bakgrunn da? Ja, det er det, ja. Jeg tror ikke du får det. Shit. Men uansett, det blir like hvis vi flytter oss enda lenger opp. For da ser du jo ned på. Nei, ikke hvis vi går lenger bak. Ok. Ja da! Oi! Ja, jeg bare... Ja, vi får springe en tagla. Neida, hun døde også. Så ut som hun flakset godt nå, så... Hun fikk det, det er bra. Gjør du det? Ja. Det er bare litt nede av 100 meter. Ja, men du skal ha sikt spot on for det. Ja. Det går ikke noe å... Jeg tror det var skrevet det her. Ja, vi får gå frem. Jeg tror det har vært bra jeg går. Jeg tipper å legge den når vi kommer frem. Det er bra. Kjempebra. Rush. Ja. Ja, det er bra. Det er god. Nydelig. Oi, hun var stor. Nei, det ble jo ikke stort treff det her, nei. Var det ikke? Nei. Nei. Uff. Cancel det. Cancel det. Nei, det ble jo faktisk bra treff. Jeg traff jo midt i, men det ble jo griseri der. Neida, men du har bare skuttet ut timen bak. Det, altså, det ser vei ut enn det. Ja. Ja da! Deilig! Ah.
Nei, vi skal ta bildene etterpå. Jeg skal til noen flere, kanskje. Tror du det, altså? Er du så god, tror jeg? Nei, egentlig ikke. Ja, nei. Nei, lite ryp, men vi har tatt den to sjansene vi har hatt. Ja, ja. Men vi er kjempefint for det. Vi gikk alt med. Ja. Det overlever vi. Ja. Nei, du får ta den ene ting, sagt du nå. Kjapt for det hele, siden det er ikke lett å få luftvest først, men vi skal ikke så langt da. Veldig få timer til vi er frem, så det er ned til huset igjen. Så det tror jeg skal gå bra. Ja, det har vært en kjempefin dag nå. Skutt i to ryper. Sett litt flere, men ikke så himla mange også. Ja, det var en fin dag, rett og slett. Ja. Så skal vi gå ned før det blir mørkt også. Hive oss i dusjen så vi får tilbake varme, for det var ganske kaldt. 8 minus var det vel. Ja, og så blæste den litt oppa der, og så... Ja, det gjorde det. Det ble litt kaldt, da. Det var en nydelig tur. Nydelig finish for deg, da. Det var det. Ja. Nei, får gå. Yes. For meg er vinterjakta på Ryp et høydepunkt. Og det er ingen tvil om at det lever til forventningene i år også. Jeg gleder meg allerede til neste tur på fjellet. Tusen takk for at du følger med på serien vår. Håper du likte. Og takk til alle som gjorde det her mulig.